Ja, kan dere si meg hva som står skrevet i Esaias 58,11? Der står det blant annet, dine ben skal jeg styrke. Er ikke det flott? Vi kalte det for misjonærverset. Jeg var jo misjonssekretær i noen år, som selve nevnte her, og takk for hjertelig velkomst. Og der står det at han vil lede oss alltid. Og det går vel først og fremst på Israel. Det skal bli som en vannrik have hvor vannet aldri slipper opp, og dine ben skal jeg styrke. De trengte jo det når jeg skulle gå i 40 år i ørkenen. Jeg ber ikke akkurat om unnskyldning for at jeg får lov å sitte, for Jesus han satt og forkynte ofte. Satt i båten, han satt på fjellet, satt på brønnskanten. Jeg har hatt en del operasjoner og er ikke så sterk i beina som jeg var. Og jeg er glad for at jeg kan få lov å sitte. Det er en glede for meg å være sammen med dere. Og det er første gangen jeg er på Bildøy, men jeg har vært i mange ganger på Vestlandet og i Bergen. Men det var en stor glede å ta imot innbydelsen til å være med her. Og jeg vil takke dere for forbønn. Og så blir man aldri ferdig med nervøsiteten. Paulus, han var redd han også. Jeg var hos dere i megen skjelven, stor frykt, sier han. Her er det skarpskodde teologer, og så skal jeg forsøke å si noe om det viktige ordet i 1. Korinterbrev 15, og det 51. vers. Der, det er jo oppstandelseskapitlet, der er 1. Korinter 15. Og det er jo mange, mange ting å komme inn på her. Og det er jo særlig da med tanke på Jesu gjenkomst og endetiden, som at det går på også her. Vi leser der vers 51 i 1. Korinterbrev 15. Se, jeg sier dere en hemmelighet. Vi skal ikke alle hensove, men vi skal alle forvandles. I et nu, i et øyeblikk, ved den siste basun. For basun skal lyde, og de døde skal oppstå, uforgjengelige, og vi skal forvandles. For dette forgjengelige skal bli ikledt uforgjengelighet, og dette dødelige blir ikledt udødelighet. Og når dette forgjengelige er ikledt uforgjengelighet, og dette dødelige er ikledt udødelighet, da oppfylles det ord som er skrevet, døden er oppslukt til seier. Død, hvor er din brodd? Død, hvor er din seier? Amen. Herre Jesus, takk for ditt nærvær. Takk at du skal velsigne ordet for oss, og gjør det levende ved din hellige ånd. Velsign hver enkelt som er kommet hit, og velsign hele høytiden her. Velsigne Norge i dag, Jesus, og redaktører og medarbeidere. Vi ber om at bladet må utvides, og at det må bli til stor velsignelse fortsatt for mange utover landet vårt. Og jeg ber om at du må hjelpe oss alle sammen i denne siste tid å være rede for din gjenkomst, og at vi samtidig hele tiden er medarbeidere i ditt store verk og føre andre mennesker til deg. Hjelp oss å være tro mot skriften. Det ber vi om i Jesu navn. Amen. En hemmelighet, sier Paulus. Er det riktig å betro hemmeligheter?
Er han ikke betrodd en hemmelighet som han skal holde for seg selv? Mange ganger så er det jo viktig i sammenhengen, i den kristne sammenhengen, å kunne holde på en hemmelighet. Men her har han en hemmelighet som han vil kunngjøre for oss. Det er mange, mange hemmeligheter i skriften. Kristus selv er jo Guds hemmelighet. Menigheten, de kristne, er Kristi hemmelighet. Og innenfor den kristne verden så er det mange dyrebare hemmeligheter som vi skal åpenbare for andre mennesker, som du nevnte selv. I denne sammenheng så ser vi her at han klart har i tankene Jesu gjenkomst. Og det ser vi i 52. vers. Det skal altså skje i et nu, i et øyeblikk, ved den siste basun. Hvorfor trekker han frem dette? Jesus hadde jo sagt at han skulle komme igjen. Bare Johannes det 14. kapittel viser jo at jeg går bort for å berede det stedet, og når jeg har beredt stedet, så kommer jeg igjen for å ta dere til meg. Vi behøvde egentlig ikke ha noe annet i skriften enn det for å kunne vite at Jesus kommer igjen. Men bare Nytestamentet henviser 318 ganger til Jesu gjenkomst, med mange forskjellige detaljer. Jeg hadde gleden av å samarbeide med broder Erling Strøm i mange år. Han var jo 20 år i menigheten i Salem i Oslo, og siden 17 år i Philadelphia. Dyktig forstander og forkynner, og skribent. Og han sier, det er underlig når en sannhet så mange ganger nevnes i skriften, at den så sjelden fremholdes i Guds menighet. Og det må vi si. Det er få sannheter som omtales så mange ganger som Jesu gjenkomst. Og Strøm sa også at skal man sette seg inn i bibelsk menighetsliv, så skal man sette seg meget godt inn i Paulus' brever. For det er han som er den nytestamentlige menighetsarkitekt. Og det er riktig. Han beskriver det kristne livet, menighetslivet, på en særlig betydningsfull måte. Og blant annet her er det han som bringer inn at Jesu gjenkomst, altså hans første akt i hans komme, bortrykkelsen eller opprykkelsen, kommer til å skje så hurtig som det vi leste her. I et nu, i et øyeblikk, twinkling of an eye, altså på engelsk, brukes det her atomos på gresk, en tid som er så kort at den ikke kan deles. Det er det han bringer frem først når han skal si oss hemmeligheten med Jesu kom. Vi får med en gang et inntrykk, ja vel, hvis det skjer så hurtig, så blir det i alle fall ikke noe tid til å gjøre seg rede i det øyeblikket han kommer. Det må skje på forhånd. De som var rede gikk inn med ham til bryllupet, og døren ble lukket, ser du i Matteus, det 25. kapittel, om de fem kloke og de fem dårlige jomfruer. Og Markus, han sier fire ganger, våg derfor, for de vet ikke dagen eller timen. Det samme med Lukas i det 21. kapittel, hvor han sier at våg hver tid og stund og be, så jeg kan være i stand til å unnfly alt det som skal komme over jordriket.
Med en gang bringer han det inn at du må skynde deg å bli frelst. Du må skynde deg å komme til Jesus. Du må skynde deg å få gjort opp din sak med Gud, slik at du rede når Jesus kommer. Rede når Jesus kommer. En annen ting som klart kommer frem i sammenhengen, det at Jesu gjenkomst kommer til å skje i to akter. Det samme komme, men det i to akter. I bortrykkelsen eller opprykkelsen kommer han ikke ned på jorden. Han kommer bare i skyhimmelen. Og menigheten som lever og som frelst, sammen med de oppstandene døde i Kristus, rykkes opp og møter Herren i luften. Det første akt i Jesu komme. Kommer ikke ned på jorden da, og hvert øye kommer ikke til å se ham da, men bare de som rykkes opp i et nu, i et øyeblikk. Så kommer han efter trengselen til Oljeberget og til Harmageddon, hvor hvert øye skal se ham. Hvor han også da frelser jødene og starter tusenårsriket som begynner på jorden etter trengselen. Altså det skjer hurtig. Atomos her en tid som ikke kan deles. Og i det øyeblikket skjer et så fenomenalt under over hele jorden. Det en hel del mennesker som lever fysisk, som rede for Jesu gjenkomst. Det den kristne menighet, og det ser du i 1. Korinterbrev her igjen, og 15:23. De som hører Kristus til. 1. Korinter 15:23. Han sier ikke at vi skal tilhøre et bestemt kirkesamfunn, men det bare en menighet egentlig, og de hører Kristus til. Levengjøres ved hans komme. Og den forvandlingen skjer at denne kroppen plutselig ikledes uforgjengelighet. Kjøtt og blod kan ikke arve Guds rike, det vil si jeg kommer ikke inn i himmelen med denne kroppen. Jeg må få et åndelig legeme, og som kalles for the mystical body. Det både et legeme som du kan ta på eller føle på, men samtidig et legeme som kan gå gjennom lukkede dører og vinduer og stå midt iblant andre mennesker. Et uforklarlig under, og et under jo ikke forklare. Det skal skje i et nu, i et millioner av levende troende rundt hele jorden. Jeg har vært i 70 land, og jeg har møtt kristne både i Afrika, Asia, Sør-Amerika, på havets øer. Og felles for alle disse levende kristne at de venter på Jesus. De venter på Jesus. Og det en følge av frelsen du ser i 1. Samvinnike brev, at de vendte seg fra avguden og begynte å tjene den levende og sanne Gud, og vente på hans sønn fra himmelen, han som frir dem fra den kommende vrede. Jeg vet selv at jeg hadde en tid i mitt liv da jeg ikke var en kristen. Jeg var barndøpt, men jeg levde i verden helt til jeg var 22 år, da jeg ble frelst på Svea bedehus i Skiptvet i hjembygda mi i Østfold. Men jeg var religiøs. Jeg var med og sang sanger om Jesus, men jeg var ikke frelst. Som kvelden så kunne jeg be som ufrelst, Jesus, vent med å komme til jeg blir frelst. Jeg ville til himmelen, men jeg visste at det måtte skje noe med meg. Jeg måtte bli født på ny. Ellers kom jeg ikke inn i Guds rike. Det var jo en håpløs bønn. Jeg burde jo heller ha bedt, kjære Jesus, frels meg nå, så jeg kan være rede når som helst. Og den 15. oktober da i 1942 under krigen, en torsdagskveld, så
gikk jeg fram og bøyde mine kne og ba en dårlig bønn. Men når jeg satte meg opp på benken, så visste jeg at det hadde skjedd noe med meg, og jeg visste at jeg var frelst. Og den samme kvelden kunne jeg si, kjære Jesus, nå kan du komme når som helst. Jeg må bli frelst. Han kommer annen gang til frelse for dem som venter på ham, ser du i Hebreerbrevet, det 9. kapittel. Men ikke nok med det. De døde i Kristus står opp i samme øyeblikk. 1. Thessalonike brev, 4. kapittel. De døde i Kristus skal først oppstå. Deretter skal vi som lever, det vil si fysisk i livet, i det øyeblikket Jesus kommer. Ellers har ikke vi blitt lovet å unngå den fysiske død på denne siden av Jesu gjenkomst. Så selv om vi opplever helbredelse mange ganger, så kommer vi til å dø en dag, hvis ikke Jesus kommer. Men her lever det millioner av kristne et fysisk levende liv i det øyeblikket Jesus kommer. Samtidig så taler Jesus inn i alle gravene rundt hele jorden og på havets dyp og sier, kom ut. Se på Johannes, det 5. kapittel. Guds sønns røst skal lyde inne i gravene. Så mange millioner, så vet han navnet på hver enkelt av dem, og kan si seg med Johannes 11, Lazarus, kom ut, takk og lov. I samme øyeblikk kommer det opp et nytt legeme fra grava. Vi har ikke noe direkte ord om at gravene åpnes, men at det kommer opp levende mennesker med nye legemer, det vet vi. Jeg går på landbruksskole, og vi fikk egentlig aldri vite hvordan et korn spirer. For det er nemlig en hemmelighet som ingen kan forklare. Du kan bevare et hvetekorn i hundrevis av år når det ligger tørt. Men legger du det i fuktig jord eller i vann, så kommer det snart en spire fram. Du kan lage et korn av plastikk, så likt så du kan ikke se forskjell på et ekte og et uekte frø. Du kan legge det i vann, men det gror ikke, det kommer ikke noe spire. Det finnes en kjerne inne i kornet, inne i frøet, som er en Guds hemmelighet, og som er Guds hemmelighet, for det finnes ingen lærer som kan forklare hva den kjernen er for noe. Det er livet, og det skjer hver vår. Det skjer over hele verden, i hvert blad som kommer, i hvert grasstrå som kommer, spirer fram under jorda, eller under snøen og under isen, så kommer dette frem. Den døde blir lagt ned i grava, kanskje med et utslitt legeme, som også ser her i 1. Korinterbrev, det sås i vanære, det sås i svakhet, det står opp i kraft. Vi har fulgt kjære venner som gikk til grava med et dårlig legeme. Min mamma veide bare 30 kilo, det var nesten ikke noe igjen av. Når mennesket veier bare 30 kilo, så er det ikke mye igjen av det mennesket. Nesten bare bein. Og det er ikke mye ære over en slik kropp, men han skal ikke stå opp slik. Skal stå opp i kraft. Skal stå opp med et fullkomment legeme. Alle handicappene får alle sine handicap helbredet ved oppstandelsen. Finnes ikke krøplinger i himmelen som er der som krøplinger. Denne jenta, jeg vet ikke om du møtte henne, Selvin, Birava, der var jeg og innviet en kirke i Kongo, og jenta her, sammen med broren sin, ble lagt helt fram til prekestolen. De var ikke kristne, men de var og fulgte med i sangen og forkynnelsen. De hadde en kropp som ligner en fisk. Jeg skal sende det rundt her efterpå. Må ha hjelp til alt.
kunne ikke stå, ikke sitte, ikke gå. Men hun ble frelst, fylt med den hellige ånd, og her forkynner hun evangeliet på lærerskolen i Bukavu i Kongo. Og blir brukt til rik velsignelse etter kort jeg har fått fra Ingeborg Eikeland fra Sandnes, som har vært ute i mange år. Kan du sende det rundt, Morten? Men jeg vil gjerne ha det igjen. Hun skal ikke stå opp med en slik kropp. Alt har han skapt skjønt i sin tid. Og når Herren selv kommer inn og ser på bruden, ser vi i høysangen, alt er fagert ved deg, min venninde, det er intet lyte på deg. Jeg har møtt mange mennesker, og som hadde også mange forskjellige fysiske handicap, men de forsvinner den dagen Jesus kommer. Det forgjengelige ikledes uforgjengelighet, og sier direkte, det dødelige blir ikledt udødelighet i vers 52. Det skjer i et nu, i et øyeblikk. Millioner rundt hele jorden står opp fra sine graver, og sammen med den levende menigheten på jorden, rykkes opp. Det er et meget sterkt uttrykk i grunnteksten. Snapped away, snappet unna. I et nu, i et øyeblikk, forsvinner de antagelig helt lydløst. Vi har i alle fall ikke noe om at det er noen lyder som gjør seg gjeldende. Det første bildet vi har i skriften er 1. Mosebok 5. kapittel 24. vers om Enoch vandret med Gud, og så ble han borte. Står ikke noe om noen lyd, at han forsvant. Men han hadde det vitnesbyrd av omverdenen, at han tektes Gud. Og så står det, han ble ikke funnet, det vil si de lette etter ham, men fant ham ikke. Ble ikke funnet, se Hebreerbrevet 11.5. Plutselig var han borte. Første bilde på menighetens bortrykkelse før trengselens vannflom kommer over jorden. Noah og hans familie ble frelst. Det er bildet på jødene som kommer etterpå. Men Enoch ble bortrykket før vannflommen kom. Og legg merke til det sterke vitnesbyrd. Han vandret med Gud, og han tektes Gud, og han ble ikke funnet, det vil si, de lette etter ham, men fant ham ikke. Og det håper jeg med oss alle sammen, at ingen finner deg og meg på jorda når Jesus har vært her og hentet bruden sin. Det ville være vår store tragedie om vi skulle finnes her på jorden i det øyeblikket Jesus kom. Tenk det. Jeg reiste til Alta for en tid siden, og personalet på flyet satte meg ved siden av en jente på en av de første setene. Hun kom fra Stavanger. Egil har hatt henne inne på TV-en. Hun hadde ikke bein under knærne. Hun hadde ingen venstre arm. Hadde en liten kort arm her med en liten hånd. Jeg fikk hjelpe henne med å lagt mat opp i den hånden så hun kunne spise når hun stod der. Hun var frelst. Hun var glad og lykkelig. Og jeg forstod at hun hadde stilling også i barnevernet i Sandnes eller i Stavanger, kjørte bil og hadde sin egen leilighet, men ventet på Jesus, var glad og lykkelig som kristen. Den dagen kommer da hun skal ha hele bein, skal ha to armer. I Thailand, en gang i Bangkok, så sier jeg til lederen som ledet møte, se, han som står der nede ved døra der, han står der i gummistøvler. Det er jo solskinn her og tørt og fint. Hvorfor bruker han gummistøvler? Jo, du skjønner, sånn, han har ikke føtter. Han er spedalsk, og han har ikke føtter, men står på stumpene oppi gummistøvlene.
Og jeg kunne fortelle mange, mange andre ting. Men du og jeg vet om både egne familiemedlemmer og andre som gikk med et ytre handicap hele livet igjennom. Men når Jesus kommer igjen, så skal den kroppen være fullkommen. Derfor er Esaias 53 ikke å ta for bare nu i tiden. Ved hans sår har vi fått lekedom. Ved oppstandelsen så blir alle helbredet som hadde tatt imot Jesus som sin personlige frelser. Halleluja! Han gjorde det på Golgata kors. Det blir en underlig dag. I neste øyeblikk, som vi rykkes opp fra jorden, så finner Kristi domstol sted for Guds ansikt. 2. Korinter 5:10. Vi skal alle åpenbares for Kristi domstol, for at enhver skal få igjen det som er skjedd ved legemet, nyttig eller unyttig. Det er ikke det samme domstol som vi har i åpenbaringen 20:12. Det er den annen oppstandelse efter tusenårsriket, hvor alle de ufrelse står opp. Vi må ikke blande de to sammen. Kristi domstol, det er ikke syndelivet vårt som skal bedømmes, men hva vi har brukt livet til som kristne. Alt hva jeg har gjort, nyttig eller unyttig, står det egentlig i grunnteksten, 2. Korinter 5:10. Husk at når Rebekka kom ifra Mesopotamia og møtte Isak, så står det at Eliezer, som hadde hentet henne, han fortalte Isak alt han hadde gjort. Altså avla regnskap for reisa til Rebekka og han selv, fram til å møte Isak. Hun hadde aldri sett ham før. Tenk å velge en brudgom og ikke ha sett ham. Du og jeg har aldri sett Jesus, de fleste av oss. Men vi skal se ham som han er. Og med det samme vi får se Jesus, finner Kristi domstol sted. Vurderingen av vårt kristne liv her på jorden. Syndearven og syndedommen har gått over våre liv før vi kom dit. Og derfor så ser du i Johannes det 5. kapittel. Der sier Jesus, sannelig sier jeg dere, i vers 24, den som hører mitt ord og tror ham som har sendt meg, han har evig liv og kommer ikke til dom, men er gått over fra døden til livet. På Golgata kors, så ble din og min synd dømt til døden. Da Jesus døde, så døde hele mitt syndeliv. En er død for alle, derfor er de alle døde, 2. Korinter 5:10. Og det er helt riktig som Carl Fredrik Wisløff sier, Gud behandlet Jesus som han var den eneste synder i verden. Det er riktig det. På Golgata kors er jeg forenet med Jesus i hans død, og hele mitt syndeliv blir dømt til døden i Jesus. Og som Reidar Simonsen så helt riktig sa, Gud gjorde hele frelsen ferdig uten menneskers hjelp, og innbyr oss å komme inn i det som han alt har gjort. Det er flott sagt. Så syndelivet ditt og mitt har vi svart ja på ved Golgata når vi tok imot Jesus. At vi har feilet, og at de feiler her. Det er en annen ting. Vår tilstand i Kristus er ikke det samme som vår stilling i Kristus. Det er to forskjellige ting. Men da har vi det rensende blod. Vi har anledning til å be om tilgivelse. Vi har anledning til å be om renselse igjen og igjen. Og hvem har ikke gjort det? Men det finnes et liv etter at vi ble frelst, som Gud ser på. Og som Luther her sier, i Kristus så ser Gud på oss som vi aldri hadde gjort noe galt. Det er fenomenalt sagt. Han er en ny skapning i Kristus Jesus. Han kommer ikke til dom, men er gått over fra døden til livet. Men Kristi domstol finner sted med samme vi møter Jesus i skyen. Og
kristenlivet vårt vurderes. Og da er det særlig den kjærlighet som har vært drivkraften i vårt liv. Motivet. Du gode og tro tjener, de er begge to åndens frukter. Ser du Lukas 19, når kongen kom igjen og avla regnskap med alle tjenerne. Du gode og tro tjener. Godhet og troskap er begge åndens frukter, ser du i Galaterbrevet 5:22. Og 1. Korinter 13, når denne kjærlighetens drivkraft er bakom livet vårt, i våre ord og våre handlinger, så er vi på rett vei, og vi kan med frimodighet møte fram ved Kristi domstol, ved Jesu gjenkomst. Men i dette kapitlet så ser vi at de døde står opp, og det er først og fremst en menighet som er tatt ut ifra hedningefolkene som ble med i bortrykkelsen. Alle jøder som har blitt frelst underveis er tillagt menigheten og hører med til bortrykkelsen. Men Israel som nasjon blir ikke frelst før Jesus kommer i sin annen akt til Oljeberget, som vi også skal se litt på. For et øyeblikk, for et øyeblikk. Jeg tror at menigheten skal rykkes bort før den store trengsel kommer over jorden. Jeg er åpen for andre meninger, men jeg kan ikke finne annet enn at menigheten skal rykkes bort før den kommende vrede, ser du i 1. Salonikebrev, 1. kapittel og 10. vers. Og den kommende vrede her er ikke fortapelsen, men rett og slett trengselen som kommer over jorden. Og i Romerbrevet så ser vi klart i det 5. kapittel at vi ikke, da vi nå er rettferdiggjort ved hans blod, så skal vi med ham bli frelst fra vreden. Den vreden her går rett og slett på trengselen som kommer over jorden etter menighetens opprykkelse. Han gjentar seg i det 10. vers. For så sant vi ble forlikt med Gud ved hans sønns død da vi var fiender, skal vi så meget mer bli frelst ved hans liv etter at vi har blitt forlikt. Det går på det samme. Frelst fra vreden. Og mitt spørsmål er da, kjære Jesus, hvordan er det med meg? Er jeg rede for Jesu gjenkomst? Er jeg rede? Det er spørsmål. Og når du leser Ruths bok, skal du tenke på at Ruths bok handler om Israel. Hele familien Elimelech er bildet på Israel, som kommer ut i diasporan i Moabs land på grunn av hungersnøden i Betlehem. Der ute kommer både Rutt og Orpa, som var moabitinner, hedninger altså, inn i familien Elimelech ved at de gifter seg med Malon og Kilon, sønnen til Elimelechs familie. Her ser du misjon. Her ser du menigheten som kommer inn i familien Elimelech, mens familien Elimelech er ute av sitt eget land. Bildet på Israel, som har vært i alle verdens land i 2000 år. Så er misjonærer sendt ut. Og takk og lov og pris. Det er mye å takke for. Norge er det land i verden som har sendt ut flest misjonærer i forhold til folketallet i landet vårt. 1600 misjonærer ute i mer enn 50 land. Det er mye å takke Gud for. Guds velsignelse kommer over landet vårt som følge av det. Mange trofaste, kjære misjonsvenner som har bedt og offret i årevis. Det er mye å takke for. Mye å takke for. Vi kunne ha gjort mye mer, men vi må takke for det som har vært og som er. Vi hadde ikke hatt noen menighet, vi hadde ikke hatt noen misjon hvis ikke jødene hadde vært til. Hvis ikke Israel hadde vært til, hadde vi ikke hatt Bibelen. Hvilket fortrinn er jøden? Meget i alle måter, først og fremst av Guds ord, ble den betrodd.
De cirka 40 skribenter var alle sammen jøder, unntatt Lukas og Timoteus, som var halvjøder. Og det var hellige Guds menn som talte og skrev, drevet av den hellige ånd. Hver eneste bokstav er inspirert av Gud, ikke bare bokstaven, men enda tøddelen. Ikke en tøddel skal få gå. En Gud, en tro, en dåp. Du ser, hvis du tar vekk den tøddelen, så mister ordet sin betydning. Allmektig, Jave, er ikke det samme som Allah. Allmektig er et adjektiv som ikke kan bøyes. Gud er ikke en av andre guder. Han er alene. Allmektig, allvitende, alle steds nærværende. Han har én sønn, og det er ved den sønnen du og jeg lærer å kjenne Jave. Ingen kommer til Faderen uten ved meg. Tenk at Johannes, han sier det så enkelt i sitt brev. Vær den som nekter sønnen, altså i 1. Johannes 2, og vers 23, har heller ikke Faderen. Den som bekjenner sønnen, han har òg Faderen. Så når du har tatt imot Jesus som din personlige frelser, så kjenner du samtidig den ene og sanne Gud, Jave. Jeg er, takk og lov og pris, takk og lov og pris. Ja vel, så er vi framme og har møtt Jesus, og så skal vi alltid være med Herren. Men så sier Bibelen at Jesus kommer igjen med de hellige. Og da skal jeg si noen ord om det til slutt. I Judas brev, i vers 14, se, Herren kommer med sine mange tusen hellige. Ved bortrykkelsen, eller oppi, så kom han for de hellige. Han kom for å møte dem, men når han nå kommer til Oljeberget, cirka 7 år siden, for trengselen ligger imellom her, kommer han til Oljeberget og til Harmageddon. Sammen med de mange tusen hellige. Hvem er det? Det er den frelste skare som rykket opp i begynnelsen av åpenbaringsboken. Du finner ikke menighet med jorden etter det tredje kapittel i åpenbaringen. Etter de 7 menighetens beskrivelse i de første 7, i de første 3 kapitlene i åpenbaringen, har du samtidig sett historien av menigheten, som avsluttes med at den som seirer, gi å sitte med meg på min trone, liksom jeg har seiret og satt meg med ham på hans trone. Fes åpenbaringen 3:21. Og den ender opp med 2 endetidsmenigheter, nemlig Philadelphia og Laodikea. Det er ikke noe navn på menigheten, den er en hemmelighet. Det er navnet på byen, det er navnet på som menigheten er i, som heter Philadelphia og Laodikea og Sardes og så videre. Menigheten er Kristi hemmelighet. Så kirkesamfunnet er ikke det vesentlige ved Jesu gjenkomst, det er at vi hører Kristus til, og da skal vi selvfølgelig ha ordnede menigheter samtidig, men det vesentlige er her at navnet vårt er skrevet i livsens bok der oppe, tatt imot Jesus. Og i det tredje kapitlet i åpenbaringen ser du den menigheten som var rede ved Jesu gjenkomst. Du har tatt vare på mitt ord og ikke fornektet mitt navn. Se på åpenbaringen 3:8. Og du har tatt vare på tålmodigheten. Derfor vil jeg fri deg ut fra en prøvelsens tid som skal komme over hele jorderiket. Der ser du den menigheten som er rede ved Jesu gjenkomst. Så ser du Laodikea i samme kapitlet. Hun skrøyt av sin kristendom. Jeg er rik og fattes ingenting. Pass deg for selvsikkerheten. Pass deg for hoffmotet. Pass deg for lunkenheten, hvor du mener at jeg behøver ikke å ha noe lange bønnemøte, jeg behøver ikke så mye dette med bønnelivet mitt.
Det er ikke så nøye med bibellesningen, det er ikke så nøye med forholdet til den kristne menighet, og så videre. Eller livet mitt. Det er en farlig stilling. Du vet at du er både ynkelig, fattig, blind og naken, sier Gud til henne. Og den, begge disse to typer kristne lever i endetiden. Den ene er rede for bortrykkelsen, den andre blir igjen her. Navnkristendom i Ekklesia er fullstendig ukjent. Det er bare de som er født på ny, som hører med til Ekklesia, kalt ut, satte side for en bestemt hensikt. Vi lever i en tid hvor man sier at det var med å senke kirketersklene, så det blir lettere for de ufrelste å komme inn. Det er en farlig side. Jeg nevnte for broder Kåre Kristiansen i dag, hans far var jo aktiv med i Frelsesarmeen i mange år der, og for et arbeide. William Booth, grunnleggeren av Frelsesarmeen, sa like før han døde, den største faren i det 20. århundret vil bli en religion uten den hellige ånd. 2. Kristus, kristne uten Kristus. 3. Tilgivelse uten anger. 4. Frelse uten fornyelse. 5. Politikk uten Gud. 6. En himmel uten helvete. Vi er midt oppi det, kjære venner, og vi trenger vekkelse mer enn noen gang før. Og jeg vil gjerne si takk til Norge i dag, redaktørene, medarbeiderne, for den linje de holder, som ser vekkelse som et viktig moment, og forsvarer Israel. Det er toner som ikke alle aviser holder frem. Og Gud velsigne bladet og deres medarbeidere, og jeg gratulerer med jubileet 5 år. Men fortsatt vær frimodige og fremhold sannhetene, for sannheten, den skal ikke vende tom tilbake. Vi hadde gleden av å møte Dr. Stanley Jones i India og her hjemme flere ganger. En dyktig forkynner og en dyktig skribent og en dyktig misjonær. Han sier sannhet kan ikke være to ting. Det kan ikke være både det ene og det andre. Og så sier han sannheten, den kan korsfestes. Den kan begraves, men den står opp igjen på en tredje dag. Takk og lov. Prise Gud. Vi får lov å holde fast ved sannheten. Sannheten. Og kan du tenke deg at når Jesus kommer til Lollebjerget, sammen med hele den frelste menighet, bryllupet finner sted i det 19. kapittel i Åpenbaringen, og i mellomtiden fra det 4. kapittelet og utover, så ser du trengslene kommer innover jorden. I det 6. kapittel så ser du Antikrist står frem og rider på en hvit hest for å etterligne Jesus. Det gjør han med allting. Du har sikkert lest Billy Grahams bok Drønn av hov, slag. En gripende bok. Han beskriver de 4 hestene du ser i Åpenbaringen 6. kapittel. Allerede i 4. kapittel blir Johannes bedt om å komme opp til himmelen. Og viser han det som skal skje herefter. I det 1. kapittelet i Åpenbaringen sier han om det som har vært. 2. og 3. kapittel forteller om det som nå er. Ifra 4. kapittel og helt ut til det 22. kapittel taler han om framtiden til menneskeheten på jorden og inn på den nye himmel og nye jord i Åpenbaringen 21 og 22. Til og med Åpenbaringen 20. kapittel er historien her på jorden og ender med den annen oppstandelse i Åpenbaringen 20:12, hvor alle ufrelse står opp. Og derfor er de salige og hellige, de som har del i en første oppstandelse. Over dem har den annen død, altså helvete, ingen makt. Se på Åpenbaringen 20:6. Men i det 5. kapittel så ser du bokrullene med de 7 seil som brytes bare ved Jesus. Det er han som har makt
til å åpne seilene på bokhullen. Og det er han som styrer hele veien ned gjennom åpenbaringen og gir Antikrist anledning til å slippe til. Han tillater det for å prøve dem som bor på jorden. Sjette kapittel, så ser du allerede hvordan Antikrist kommer, ridende på en hvit hest, men i hans følge kommer det både en rød hest, en svart hest og en gul hest. Her har du krig, her har du hungersnød, her har du fattigdom, her har du epidemier som følger med. Og det er hyggelig å lese fremover hva som kommer innover jorden. En tredje part av menneskeheten, en tredje part av havene, en tredje part av elvene, en tredje part av dyrene og luften blir ødelagt. Så åpenbaringen er en underlig bok. Den peker både på velsignelsene, men samtidig at vi er over nådens tid og inni Guds straffedommer over menneskeheten. De velger selv fremover. Åpenbaringen 7 og 14 ser du 144.000 frelste jøder. 144.000, det står at de kommer ifra Israels 12 stammer, alle sammen. Og det er hellige folk. De følger lammet hvor det går, og det er ikke vissevik i deres munn. Tenk for en karakter. De står med Jesus på Sions bjerg, ser du i det 14. kapittel, sammen med Jesus når han er kommet igjen. Og det er rett til å få gå han med ham ut i tusenårsriket i det 20. kapittel av bevaringen. Og du ser da 16. og 17. kapittel, uhyggelige ting som kommer innover jorden under Antikrists korte regjeringstid. Så ser du åpenbaringen 13. Der kommer Antikrist synlig inn på jorda. Intelligent, hyperintelligent, spiller religiøs og bedrar jødene, så jødene tar imot ham og tror at han er Messias. Se på Johannes 5:43. Jeg er kommet i min faders navn, og de tar ikke imot meg. Kommer en annen i sitt eget navn, han tar det imot. Kanskje til og med kommer han til å hjelpe jødene til å bygge tempelet. Han skal sette seg i tempelet og si at han er Gud, akkurat som Nebukadnesar i det første verdensriket i Babylon. Krevde tilbedelse av statuen som han hadde sett. Krevde tilbedelse av sin egen person. Forbildelig antikrist. Ikke bare innbiller jødene, men også andre mennesker på jorden som rett og slett går og venter på denne mannen. Spak sa under siste verdenskrig, verden venter på en mann som kan gjøre under, og la han komme snart. Og han tenkte ikke på Jesu gjenkomst. Men det er han som skal regjere på jorden i tusenårsriket, og den tiden nærmer seg. Derfor er åndsmaktene så sterke, og vi regner neppe med de åndsmaktene som finnes bakom de fleste ting. Kanskje er vi allerede inne i veernes tid. Derfor så skal vi regne med åndsmakter, men samtidig regne med at vi skal få kraft til å seire over åndsmaktene. Ta Guds fulle rustning på, ser du i Efeserbrevet 6. Så vi kan gjøre motstand på den onde dag. Og den onde dag, jeg er enig med Sverre Kornmann, sa, den onde dag er den siste tid av menighetens tid på jorden. Og da trenger du og jeg nåde for å bli bevart i troskapen mot Bibelen i første rekke, og imot Jesus i alle deler. Og derfor så trenger vi Guds ånds hjelp. Guds ånds hjelp. Og tenk at det William Booth kunne si noe sånt før han døde. At endetiden vil prege seg av en religion uten den hellige ånd. Vi greier å lede møter, vi greier å preke, vi greier å synge, vi har lært oss, men hvor er avhengigheten av Gud? Som Hallesby sier, det er den hjelpeløse som ber, er flott sagt. Den sterke han synes han greier seg selv. Han har jo øvelsen, han har jo en viss trening,
Og mine venner, avhengigheten av den hellige ånd, den må være der hele livet igjennom. Hele livet igjennom. Og tenk at når de møter Jesus på oljebjerget, når jødene ser han som de har gjennomstunget med naglemerkede i sine hender og sine føtter. Se på Zakarias 14:4. Så skal de gråte sårt. Så frelser Jesus dem alle sammen. Hele Israel blir frelst. Se på Romerbrevet 11:26. Han døper dem i den hellige ånd med det samme. Og jeg er enig med Strøm når han sier at den endelige oppfyllelse av Joel 3. kapittel skjer i og med Israels frelse. Og det ser du, blod og ild og røkskyer ser du i Joel 3. Det skjedde ikke på pinsedag da ånden kom første gang. Men det skjer nå, når verdenskrigen er i full fart, og jødene holder på å bli knust fullstendig. Daniel 12:7. De hellige folks makt er fullstendig knust. Og Matteus 24 sier, hvis ikke de dager ble forkortet, ble intet kjød frelst. Det vil si, hele menneskeheten kom til å bli utslettet, men for de utvalgte skyld, og det er jødene her, så skal de dager bli forkortet, og det blir forkortet med at Jesus kommer og setter din fot på oljebjerget. Samtidig kommer han til Harmageddon, og tar Antikrist, den falske profet, og kaster dem i ildsjøen. Se på Åpenbaringen 19. kapittel, og siste del der. Og binder Satan for 1000 år i avgrunnen. Så hele den sataniske treenighet er satt utenfor når tusenårsriket kommer inn over jorden i 20. kapittel i Åpenbaringen. Og det blir nok ikke noe fred på jorda før det, men da blir det også. Og Benkov, han går og venter på en messias i kjøtt og blod. Ja, takk og lov og pris. Jeg var hos Paul Borsenius, denne danske presten, som har skrevet så mange bøker om Israel. Han var prest i Randers, og jeg besøkte ham på hans svære kontor, og var fullt med bøker ved alle kanter. En underlig mann, han er vel israelitt, men han de skal kalle meg en kjetter, sa han, når jeg har skrevet min siste bok. For jeg skal skrive at Gud skal frelse Israel på sin egen måte. Gud skal frelse Israel på sin egen måte. Alle må gjennom Jesus, men Gud har vært med på å satt jødene til side med den hensikt at hedningen skal bli frelst. Som Øyvind Andersen sier i sin ypperlige romerbrevs kommentar, hadde Gud frelst jødene med en gang, så hadde ikke hedningene fått høre evangeliet. Helt riktig. Se på Romerbrevet 11:11. Det er på langt nær alle kristne som ser. Gud har vært med på å forherde jødene for at hedningen skulle bli frelst. Men han har ikke glemt det. De hadde ikke snublet for å falle, snublet for å gå for tapt. Romerne 11:11. Han skal frelse dem. Og du kan trygt bruke ordet døpt i den hellige ånd, for det bruker Jesus. Apostelens gjerning 1:6. Han skal døpe dere med den hellige ånd. Ikke mange dager efter. Døperen Johannes bruker det. En som kommer etter meg, han er sterke, han skal døpe dere med den hellige ånd og ild. Paulus sier i 1. Korinterbrev 12:13, vi har alle døpt med en ånd til å være ett legeme i Kristus Jesus. Så du har full Bibels dekning. Om du vil bruke fylde, så er det ordentlig, men det er ikke noe galt å bruke dåp i den hellige ånd og ild. Og han skal ut i den nådens og bønnens ånd over Israel. Og det begynner en ny dag på jorda. 6 ganger ser du i Åpenbaringen 20 ordet 1000 er brukt. Noen som fornekter at det blir noe 1000-årsrike på jorden. Jeg er enig med god det som gjør, på grunn av Guds sannferdighet, så kommer 1000-årsrike. Han har lovet dem et rike. Og Israel blir den sentrale nasjonen. Vår hele nasjon er frelst og fylt med Helligånden. Og folk skal gripe tak i klærne deres og si, vi vil gå med dere, for vi ser at Gud er med dere. Og Zakarias 8. kapittel, hele folkeslag, og mange byers innbyggere skal komme til Jerusalem for å tilbede. Det har aldri før i historien skjedd. Og det har aldri før i historien skjedd at småbarn leker med løve og huggorm,
og løver og kuer og sauer bor sammen. Vildyrsnaturen fjernes. Ei tusenårsrike var inne. Aldri historien skjedd. Takk og lov og pris. Takk, Kåre Kristiansen, som forsvarer Israel som du gjør. Har gjort det i så mange år. Det er masse utover Norges land og langt utover Norges grenser som er takknemlige for deg, som en politiker på høyere nivå har vært og er, som forsvarer Israel som du gjør. Jeg vet det har kostet deg mye, men takk skal du ha. Du har sett Guds åpenbaring over Israel, og Gud skal velsigne deg og bruke deg fortsatt i tjenesten. Vi har ikke noe pensjonsalder i Guds rike, derfor holder vi på, både du og jeg. Vi gjør det. Står ikke noen pensjonsalderen. Vi får lov å være med å tjene Herren, og de mange andre her. Tenk på mange av dere som sitter her i dag. Er aktive i ord og Israel. Takk Kjell Furnes for din trofaste gjerning i ord og Israel, og jeg får lov å være med der. Og likeså i Gideon som er med og deler ut Guds ord over hele verden. Vi er i 179 land og deler ut Guds ord i skoleklasser over hele verden, på alle sykehus, i fengsler. For det er jo ikke noe hjelp å ha boka liggende i skuffene. De må jo lese den. Og troen kommer av lesningen og forkynnelsen. Jeg er glad for å få lov å være med. Veldig hyggelig å møte dere alle sammen. Gud velsigne dere. Herre Jesus, takk for din nåde i dag. Takk for din barmhjertighet. Takk for din kjærlighet. Takk for det som har skjedd her på dette stedet gjennom mange år. Takk for undervisning som er gitt. Takk for sjele som er frelst. Takk for livsløp som har blitt lagt her med tro på ditt fullbrakte verk. Velsign landet vårt. Møt alle våre kirker, alle bedehus, alle troende i de forskjellige samfunnslag. Jeg ber deg om en ny vekkelse innenfor oss alle sammen. I Jesu dyrebare navn. Amen. Jeg tror Carl Fredrik Wisløff, han har helt rett. Men han også sier at det endetiden vil preges av at folk kommer til å møte hverandre på tvers av kirkegrenser. Det er slike som tror at Bibelen fortsatt er Guds ord. De vil møte hverandre på tvers av kirkegrenser i ettertiden. Og de som hører Kristus til, uansett hvilket samfunn det måtte være i, skal få være med når Jesus kommer. De som hører Kristus til. Takk skal dere ha for oppmerksomheten. Takk og lov. Ja, takk skal